Det er faktisk et kappløp med tiden. Bare ha den. Nå henger det. Altså, hvorfor modell, er det en del som spør meg om. Det ligger litt i familien, egentlig, for jeg har jo vært modell selv. Altså en sånn supermodell, eller altså toppmodell, eller hva det heter. Der ser du kaloriforbruket, sånn som du hadde i går, vet du. Ikke sant? Da forbrant du 120 kalorier. Alt handler om å innarbeide gode vaner. Hun får blant ikke veldig mye karbohydrater, det gjør hun ikke. Det har vi dempet veldig ned nå. Du kan se at du ser, ikke sant, Linnea? Du ser jo antydninger. At dette her, det ser du ikke på Claudia Schiffer. Klar, ferdig, gå! Kom, Linnea! Kom! Skal du ikke ta gullrettene? Ta gullrettene! Hun er jo snart 3 år, og da handler det om å forhindre at uvaner utvikler seg. For det ser man jo på andre barn, ikke sant? Mange av dem sitter jo bare i sandkassa, ikke sant, og graver, men de vet jo ikke hva de graver etter, for å snakke litt sånn symbolsk, da. Men det vet jo hun. Hei, hei. Lurte om du hadde en anti-rynkekrem til henne? Til henne? Ja. Nei. Det har jeg nok ikke, tror jeg. Men hun skal bli modell, skjønner du. Jeg tenkte å kjøre henne på anti-rynkekrem nå, så ikke hun får rynker senere. Ja, det har jeg nok ikke, nei. Du har ikke noe sånt? Nei. Men hvis du ser... Kom her litt da, vent da. Kan vi se hvor stor stil er det? Hvis du ser på henne her, da, så har hun en veldig all-right hud her, ikke sant? Men det er liksom om å gjøre at hun får en fordel i forhold til de andre jentene i barnehagen. At hun på en måte blir en ener, ikke sant? I forhold til venninneflokken, da. Jeg tenker meg liksom henne som frøken Hønefoss når hun er 12 år. Det er liksom målet vårt. Ok. Sånn at, og så kanskje Miss Norge når hun er 15, og så får vi satse internasjonalt senere. Er det mulig å få bestilt en time til full... Full rulle, holdt jeg på å si, med både krøller og farging og napping og alt. Du vil ta permanent også? Ja, men klart hun må jo det. Jeg tror det, ja. Ok. Hva tror du vil ha, da? Så fort som mulig, egentlig. Det er jo kappløp med tiden. Hun er jo straks 3 år, da. Så jeg vet ikke hvor fort du kan ta det. Ok. Jeg må bare si det på forhånd. Jeg har ikke lyst til å ta permanent på, men du er kunden, så jeg gjør det, da. Men jeg har ikke lyst til det. Jeg synes det er litt drøyt, da. At det er drøyt? Ja, jeg synes det. Nå er det bare 3 år. Er det for sent, mener du? Eller? Nei, i hvert fall ikke for sent. Nei. Jeg synes kanskje det er litt tidligere, da. Men det er greit. Du får i dag. Ja. Halv to. Halv to, ja. Og det var Linnea? Det var Linnea, ja. Bare sett parentesmodell, da, vet du, så husker du at det er oss. Parentes? Ja, bare Linnea, altså parentes. Nei, ikke på Linnea, men parentes etterpå. Parentesmodell. Ja. Ja, så husker du at det er oss. Jeg husker at det er noe. Jeg skal huske at det er noe. Ja, ok. Fortvil ikke.